Det en litt annen intro inn til det, den hotelldirektørstillingen som jeg har i dag. Jeg begynte i 2005, og da begynte jeg som personalsjef. Så jeg kom inn i en endringsprosess som hotellet og hotell- og restauranthuset var en del av da. Så det var min primære oppgave. Da var det en organisasjon som nettopp hadde vedtatt at man skulle fisjonere. Og det var en organisasjon som hadde noen utfordringer knyttet til et lønnssystem og en manglende tipsdeling. Og de tingene måtte det tas tak i. Så jeg kom inn med en endringskompetanse og med en HR-bakgrunn. Så jeg har vært her i HR-stillinger i flere år forut for den stillingen jeg har i dag. Da de tingene var på plass, og det tok 3-4 år, så handlet det om å bygge opp et system. Det handlet om å bygge opp en grunnmur på mange måter. I forhold til en god organisasjonsstruktur og i forhold til gode ledere og støtteverktøy for våre gode ledere. For å kunne drifte en organisasjon med hensikt å skape gode arbeidsforhold, godt arbeidsmiljø og gode gjestopplevelser. Så først var det på en måte å endre noe, og så var det å bygge opp noe. Og da det var sånn hovedsakelig på plass, det vil si det jo alltid en ongoing situasjon. Men da det var hovedsakelig på plass, så fikk jeg ansvar for teaterkaféen. Det skulle vare i en mellomperiode, mellom noen lederskifter der. Det varte cirka et år. Og etter det så gikk jeg inn i hotelldirektørstillingen. Så opprinnelig kom jeg inn med en HR-bakgrunn, og så kan du spørre hvorfor vil du være leder i et hotell? Og så er det noe med dette huset her. Det har en sjel, det har en puls, det har masse dyktige medarbeidere, mange dyktige ledere. Det profesjonalitet, det galskap, det uforutsette hendelser, og det behov for en struktur i alt dette for å drifte godt. Så det appellerte til meg. Jeg tror at altså, det mye som skjer der ute. Det kommer mange konkurrenter, det kommer gode konkurrenter. Vi forholder oss til et internasjonalt marked som usikkert i disse dager. 70% cirka av våre gjester kommer fra utlandet. Og vi vet at en del av disse landene sliter. Så kan du si konkurransesituasjon og markedet ting jeg og vi kan gjøre lite med. Vi må fokusere på det vi og det vi står for. Jeg tror vi må tørre å bevare det vi er. Vi har sterke merkenavn, som Hotell Continental og Teaterkaféen. De skal vi bevare, de skal vi utvikle. De skal vi hele tiden matche dagens ønsker og behov. Samtidig så skal vi ikke gi opp det unike vi er. Vi skal tørre å være annerledes, vi skal tørre å være i en særstilling. Og det jobber vi med hver dag. Vi jobber med det på produktsiden, og vi jobber ikke minst med det på personalsiden. Så jeg tror at vi står rustet fremover. Vi skal i gang nå. Vi er i en stor planlegging nå. I 2014 så skal vi renovere 66 av våre 155 rom. Det et gigantisk prosjekt. Det krever over 100 millioner av en investering. Vi jo et familiedrevet, selvstendig hotell. Elisabeth Brockmann, som vår eier, tar penger inn i videre drift, gjør solide investeringer som sikrer grunnlaget for dette huset i mange, mange år fremover. Og det også flott å være en del av et sånt system. Det hentes ikke penger ut, det investeres penger inn i videre drift for alle vi som jobber her, og ikke minst for våre gjester. Så i 2014, i august, da åpner vi 66 helt totalrenoverte rom. Vi kjører samme stil, litt sånn classic contemporary, som vi kaller det på godt norsk. Det at vi beholder det unike, vi beholder den klassiske stilen. Vi skal samtidig være moderne og møte moderne gjesters ønsker og behov. Vi gjør jevnlige evalueringer, vi får tilbakemeldinger. Og vi skal tilby det markedet vil ha, det gjestene vil ha. Og så skal vi putte på vår sjel på det, og vår personlighet, for å si det sånn. Og summen av det tror jeg blir et godt produkt. Så gjestene vil strømme inn også i 2020. Tror vi, håper vi. Hva skal jeg si? Det så mye.
det er resultater. Og når jeg sier resultater, så mener jeg selvfølgelig økonomiske resultater, men jeg mener egentlig de daglige resultatene. Det at vi tar beslutninger som vi ser gir effekt, det at våre medarbeidere gjør ting på en litt annen måte i dag enn i går, jobber ytterligere bedre sammen, og ser vekst og utvikling knyttet til godt samarbeid, rett og slett. Det inspirerer meg veldig. Altså, vi har en visjon hos oss, hver en av stjernene som får Continental til å skinne. Og jeg synes jeg ser skinnende medarbeidere ofte, og det inspirerer meg veldig. Så tilbakemeldinger fra kollegaer, det å observere at kollegaer jobber bra, konstruktivt og så videre, det inspirerer. Ytterligere gjestetilbakemeldinger, helt åpenbart. Og det kan være både med pluss- og minusfortegn. Hvis det kommer med minusfortegn og vi klarer å snu situasjonen til en plussak, for å si det sånn, så det veldig inspirerende. Og selvfølgelig, vi får gode og mange tilbakemeldinger fra våre gjester, og det med på å løfte oss, og vi blir veldig glade av det. Altså, det å være en toppleder krever ganske mye. Jeg vil si det krever mye positiv energi. Og det handler om at man har en energi selv, og så handler det ikke minst om at man klarer å tilføre organisasjonen en energi. Vi må jobbe med fullt fokus. Jeg tror du må ha en faglig tyngde. Du trenger ikke ha detaljkunnskap om virksomheten, men du må ha en god forståelse av hva vi driver med. Altså, hva skal vi være for hvem, hvilken retning skal vi gå, hvor skal vi bevege oss, og hva består hverdagen av i organisasjonen. For det handler ofte om å gå rundt, sanke inn informasjon, gjøre den til noe meningsfullt, sette det sammen og peke ut en retning basert på det. Og for å kunne gjøre det, så må du kjenne organisasjonen. Jeg bruker mye tid på å gå rundt på huset, og det handler om å bli kjent med folk. Det handler også om å bli kjent med hva vi gjør og hvordan vi gjør det. Så du må ha en forståelse av virksomheten, du må ha en faglig tyngde. Jeg tror også du må balansere mye mellom det å ha et litt sånn overordnet, helhetlig fugleperspektiv, og det å kunne kjenne, om ikke de minste detaljer, så i hvert fall kjenne driften. Så du må bevege deg litt sånn opp og ned i systemet, tror jeg. Så må du, altså jeg har noen sånne kjepphester, og det går på kommunikasjon. Det går på dialog, det går på informasjon. Mye kan hentes ut ved å være god på de tingene der. Og det gjelder alle ledere i organisasjonen, og det gjelder alle medarbeidere. Mye kraft som kan hentes ut av det, og mye energi som kan tas bort hvis man er dårlig på det. Og det samme gjelder å være tydelig. Det kan gå mye energi på å tolke en leder, tolke handlinger, tolke hva man gjør og hva man ikke gjør, og så videre. Så det å være tydelig, det å gi svar, det å være litt sånn direkte, det tror jeg viktig. Og det betyr ikke å gi de svarene som noen ønsker seg. Man vil aldri gi alle svar som alle ønsker seg. Men det betyr å på en måte gi tilbakemeldinger, ta beslutninger, sånn at man kommer videre og ikke på en måte stagnerer i det. Så tror jeg man må, altså dette med tillit tenker jeg er ekstremt viktig. Man må både hver dag gjøre seg fortjent til en tillit fra organisasjonen, og så må man også gi tillit. Man må stole på sine medarbeidere, og gjør man ikke det så går det veldig, veldig dårlig. Så man må på en måte omgi seg med ledere og medarbeidere man har full tillit til, og så må man gi dem det ansvaret, den tilliten. Og det er klart, i vår virksomhet, vi drifter 24 timer i døgnet, 7 dager i uken. Jeg er ikke på jobb 24 timer i døgnet, 7 dager i uken. Og jeg må koble ut når jeg drar herfra. Jeg vet at jeg har ledere jeg kan stole på. Jeg vet at jeg har beslutningsdyktige både ledere og medarbeidere. Så jeg føler meg trygg på det. Selvfølgelig gjør vi feil. Jeg gjør feil, de gjør feil, vi gjør alle feil. Men da må vi på en måte også ha en romslighet i forhold til det. Og så handler det om hvordan vi håndterer de feilene vi gjør. Og det er en kvalitetsforskjell. Altså, det er jo noen som på en måte vet hva de skal bli når de blir store. Jeg for min del visste ikke da, og vet kanskje ikke i dag heller, hva som er spennende der ute. Så det å velge en utdanning som åpner mange dører, som gir deg store valgmuligheter fremover, det for meg og for de som er litt sånn som meg, så tenker jeg
det en god utdanning. Så jeg tror kanskje at hvis jeg var 20 år i dag, så ville jeg gjort det samme. Og når jeg ser på de jeg studerte sammen med, vi gjør ufattelig mye forskjellige ting. Vi noen i mer tradisjonelle økonomijobber, mens andre driver i veldig kreative yrker, i helt andre bransjer. Og selv har jeg jobbet i veldig mange ulike bransjer, og syns at det har vært givende og lærerikt. Så det å ha en bredde på ting, tror jeg viktig. Så jeg tror nesten jeg ville valgt det samme om igjen. Jeg ser for meg at det var morsomme år. Det var litt sånn, altså jeg gikk studiespesialisering, organisasjon og ledelse. Jeg valgte en del tilleggsfag innenfor markedsføring. Noen fag åpenbart sånn du tar fordi du måtte ta. Altså, jeg hadde finans, jeg var veldig stolt da jeg sto. Jeg kjøpte en finanskjole for å feire meg selv. Men så var det andre fag jeg hadde mer interesse for og gikk ordentlig i dybden i. Så du fikk jo noen sånne aha-opplevelser i studietiden. Det husker jeg. Så det var den faglige siden. Sosialt var jeg jo... Jeg var veldig aktiv. Jeg var i studentsamfunn, jeg satt i styret i studentsamfunn. Jeg var med i all verdens råd og utvalg. Jeg var med på International Business, som var et samarbeid mellom Hanseskolen og NTH i Trondheim. Vi var i Kina i 4 uker. Altså, jeg var med på mye fest og moro. Ja. Så jeg har jo hotell og... Eller jeg har ikke hotellerfaring, men jeg har bar og restauranterfaring. Ja. Også fra studietiden. Ja. Ja. Nei, så det var... Jeg husker tilbake at det var veldig mye morsomt. Så har jeg mange venner fortsatt, som fra den tiden. Mange av mine beste venner fra den tiden. Så jeg har mange nære kjære fra studietiden. Så det å være en del av det sosiale i et studieliv synes jeg også viktig. Det noe du kan anbefale ja, studenter i dag også, absolutt, engasjere seg ved siden av absolutt. Og så ser man jo også at det åpner litt dører det også. Man kjenner forskjellige folk som driver med forskjellige ting, som gjør at du får et blikk inn i andre verdener. Det kan åpne seg noen jobbmuligheter via noen du kjenner. Det mange, mange grunner til å engasjere seg sosialt. Så jeg har hatt stor glede av det. Vi har fortsatt et årlig jente BI-julebord på teaterkaféen. Kan gjette hvem som organiserer det. Så vi holder sammen. Ja. Så det moro. Veldig bra. De må vite hva det ligger i ordet service. Altså de må helt og fullt skjønne servicebegrepet, tror jeg. Jeg nok ute etter folk som villige til å gi og tilføre, mer enn folk som lener seg litt tilbake og skal ha. Jeg ute etter ærlige mennesker. Jeg ute etter litt reflekterte mennesker. Vi legger listen høyt for våre medarbeidere. Vi stiller strenge krav, og de må tåle det. Samtidig så må de på en måte yte noe selv i en jobb som gjør at de tilfører oss og gjestene våre noe ekstra. Så vi stiller ganske strenge krav. Jeg faktisk med på en god del intervjuer som en sånn siste fase. For jeg ekstremt opptatt av de som jobber her. De på en måte våre ambassadører ute hele tiden. Så jeg veldig nøye på rekrutteringssituasjoner. Og du kan tenke deg, du kommer inn på et rom, det lekkert som her, det fint, det flott. Hvis du kommer inn og det skitten på badet, eller det krøllete ting, eller det du blir ikke ønsket velkommen på en ordentlig måte i resepsjonen. Altså, de tingene der kan ødelegge så mye. Så selv om vi investerer millioner i rom og fasiliteter, så det til syvende og sist det som gjør oss unike, det møte med våre medarbeidere. Så jeg ekstremt opptatt av de som jobber her, at de skal levere optimalt i forhold til gjest. Så vi ganske strenge på det. Og hvis du spør om de jeg rekrutterer som jobber nært meg, da, så jeg også opptatt at de tør å si meg imot, at de tør å utfordre, at de tør å være ærlige med meg. Det jeg veldig opptatt av. Så vi må utfordre hverandre, og vi må kunne snakke åpent og greit med hverandre. Det handler vel om å tørre og våge, altså... Jeg har vært i situasjoner, det være seg en ny jobb, det være seg utfordringer innenfor den jobben man har, hvor jeg ikke helt vet om jeg tør. Og da vel rådet jeg har fått når jeg har snakket med
kloke mennesker rundt meg at hvis noen andre mener du greier det, så hvorfor skal ikke du tro du greier det? Så det handler om å på en måte gjøre litt mer enn jeg tør. Og den leveregelen har jeg vel hatt med meg litt bestandig kanskje. At jeg hele tiden må, jeg må ikke stoppe å utfordre meg selv, jeg må tørre litt, jeg må våge litt. Ja. Og så gjelder det å se det litt relasjon. Altså, hva er det verste som kan skje? Vi snakker ikke liv og død, vi snakker at man gjør en feil, og vi gjør alle feil. Så, ja. Så vi må tørre litt. Jeg tror de må tørre og våge. Samtidig så tror jeg at dette med karriere, det er på en måte et resultat av noe, tenker jeg. Så jeg ville si, vær veldig god der du er i den jobben du har. Lever gode resultater, ta initiativ, vær synlig. Og sørg for å ha fokus der, og ikke hele tiden neste skritt og neste skritt. Og så er det noe man må se ting i sammenheng. Man må ha en livskarriere kanskje, mer enn man skal ha en yrkeskarriere. Og tider i livet så skal man ta det litt med ro, og andre tider så kan man på en måte gøtse på litt. Og så må man ha det gøy. Man må finne arbeidssituasjoner som gjør at man i hovedsak føler en sånn arbeidsglede. Det er ikke hver dag som morsomt, og det er ikke alle situasjoner som morsomt, og det vil det aldri være. Men man må skaffe seg en jobb og et apparat rundt seg, en leder, medarbeidere, som gjør at i all hovedsak er en god ting å være på jobb. Det mener jeg.